Da blir det en vanlig vlogg med meg igjen. Jeg er på vei til stallen. Egentlig så skulle denne vloggen være en klinikk med Arthur Cottas fra Åsane Rideklubb, men på grunn av dette koronaviruset så ble den avlyst. Så da blir det vanlig stallvlogg med meg og Attila i stedet for. Så får vi håpe at det blir klinikk en annen dag når disse tingene roer seg. Så akkurat nå så er jeg på vei for å vente på buss nummer to. Så ja, jeg skal filme mer når jeg kommer til stall. Banden på tur igjen. Her har vi Jerven og Miles og Attila, meg. Endelig selskap igjen. Hva sier du, Attila, er du fornøyd? Da sender vi Miles og Jerven litt lengre nede her. De må gå litt fortere ned. Mens meg og Attila, vi venter litt, for her må vi ha litt pustepause når vi skal ned. For det er ganske bratt, det ser dere egentlig ikke på filmen eller på videoen, men det er ganske bratt nedover her. Og så er det mye rullestein. Så for en som er fortsatt ikke helt, hva skal jeg si, har helt connection på frembeinet sitt og hodet, så kan det gå litt i ball. Så vi må bare ta det med musesteg nedover. Men det jeg synes er greit med Attila, det er at han får ikke panikk om de andre hestene går fra han. For han, det går helt fint. Selv om vi har vært på tur sammen. Så takk, Jule! Men nå skal vi begynne å gå ned igjen. Sånn. Nei du, Helio, du kan ikke gå ned der, Lilleven. Som dere ser bak, den ser ikke så veldig brått ut. Men, her skal han sysse litt. Han ser ikke så veldig brått ut den bakken, men det er jo det som er så greit her, sant? Det er bratte bakker. Og det er jo en helt fantastisk treningsmulighet. Når vi kommer inn i skogen her nå, så har vi et brått parti igjen. Og så har vi der, så det går ganske greit å gå. Vent du, vi skal ikke utenpå det. Nå er han veldig klar. Ser han går mye bedre på foten sin. Selv om han slipper litt, men han går mye bedre på han. Så nå har han begynt å ta det travelt, for nå må han hjem til kvelds. Så. Og det morsomste med det hele er det at jeg synes Attila er egentlig blitt litt flinkere å føte seg i ulett terreng nå enn hva han var når jeg begynte med han. Så det er jo veldig kjekt. Nå går jo både meg og eieren med han denne veien her, prrrt, i ulett terreng. For det er jo det som er det beste. Så det var ganske bra trim. Nå har vi gått en runde på litt over 4 kilometer. Og det er jo ganske mye oppover og bratte bakker. Så det er egentlig veldig deilig. Så det er variert. Så det er bakker ned og bakker opp. Så kjempedeilig. Men litt sleipt nå når det er vått. Så kommer neste parti vi skal ned. Det er litt steinete og litt glatt. Så nå må vi gå litt roligere. Sånn, du, Finus. Han er klar. Klar til å gå ned her nå? Er det? Hæ? Er det? Egentlig litt vittig, for det er ikke om dere ser det. Men det som beveger seg der nede nå, det er Jerven og Miles. Mens vi fortsetter her. Fint, Gille. Da er vi inne fra tur. Kom! Kom igjen da! Skal vi spille bein? Det har ikke han lyst til. Kom da! Attila, kom da! Ja. Attila kan ikke stå bunnet. Han må stå løs. Kom igjen, vennen! Så, flink du! Hallo! En litt bråere avslutning på vloggen enn det jeg hadde tenkt. Jeg hadde tenkt 2 dagers vlogg slått i sammen, men sånn gikk det ikke.
Og jeg tror egentlig alle skjønner litt at ting er annerledes i unntakstilstand som Norge er og resten av verden er akkurat nå. Så jeg trenger ikke gå så mye mer inn på det. Jeg har egentlig bare lyst til å komme med en oppfordring her helt på slutten av denne litt korte vloggen. Og det er en oppfordring som Norges Rytterforbund kommer, som er støtt rideskolen. Vi må stå sammen nå, også om hestesporten. Derfor oppfordrer Norges Rytterforbund alle elever og foreldre ved rideskoler, enten de er privat eller klubbeide, om å ikke kreve refusjon for avlyste timer. Mange rideskoler har stram økonomi, og det handler ikke bare om tapte inntekter, men også løpende kostnader for å ta vare på hestene. Hashtag ingen refusjon. Så har du en sønn eller datter på rideskole, rir du selv på rideskole, ikke krev refusjon for tapt time. Jeg er helt sikker på at mange rideklubber nå tenker ut et eller annet som de kan gjøre for å kompensere for tapte timer. Men de står jo inn i en situasjon der de står med mange hester som skal ivaretas, de skal trenes, og folk jobber nok døgn rundt for å få denne kabalen til å gå opp. Så jeg oppfordrer dere til å bare ikke be om refusjon. Hvis dere har lyst til at det skal være en rideskole til sønn eller datter, at det skal være en rideskole for de å komme tilbake til etter denne krisen, så håper jeg virkelig dere er med på å bidra at det er faktisk et faktum. At folk kan komme tilbake igjen til jobbene sine og undervise ditt barn på ridetime, og at ditt barn har en fritidsaktivitet å komme tilbake til når vi forhåpentligvis kommer fort tilbake igjen til hverdagen vår igjen. Så det er liksom min lille oppfordring på slutten av denne vloggen. Jeg håper virkelig ting kommer tilbake til normalt snart, sånn at jeg også kan gå i stall og kose meg med Attila og lage flere vlogger for dere. Men akkurat nå så ble dette siste ordet på vloggen frem til neste gang. Og inntil det, husk å vaske hender, bruk sunn fornuft, hjelp hverandre, hold avstand, hør på det som blir sagt, og støtt i lokal rideskole. Ha det!